Si faen han skal skra. Ja, da vi i gang igjen. Ny uke. Å, det orange box skal komme! Det som skjer nå. Hallo! Du må si hvilken dag det er. Ja, i dag er det mandag, den 22. i 10. 2080, da kan man si det. Hold det stille. Og det den der. Det er som en dybde seg inn i sånn her. Du har den nå. Nei, ja. Den? Ja. Min andre cola i dag. Zero. Jeg kunne ha zero da, så det er jo nok sunt. Ja, egentlig. Altså, new energy. Ja, new energy. Fantastisk. Det er sånn at hvis du speiler med, når jeg tar deg med, så går vi ut. Nå er det bare 10 sekunder igjen. Ja. Jeg ser bare når du skal stå stille med. Hånda kamera sitter. Det var den dårligste 1 minuten noensinne, tror jeg. Ok, du kan sitte og filme nå.